Hallo alle sammen, og velkommen til min kanal. I dag skal jeg diskutere fjellbedriften Store Stigedalstunden. Dette fjellet er det fjerde høyeste i Norge, og den er en del av fjellkjeden Jotunheimen. Store Stigedalstunden holder til her i Norge. Det er blant de høyeste fjellene i Norge i Europa. På en fin dag har den definitivt en nydelig utsikt. Jeg vil anbefale å bestige dette fjellet, men bare hvis du vet hva du gjør og har utstyret for klatringen for nå. Og hvis du vil ha en mer detaljert versjon, lik å abonner. Ha det bra!